til å opprette mange variabler med en setning. For eksempel så sa vi dim ant 1 til 6 s integer. Og det gir oss 6 variabler. Ant 1, ant 2, og så videre. Så det her er effektivt. Vi slipper å finne navn på hver enkelt variabel. Indeksering gjøres dynamisk. For eksempel sa vi for i lik 1 til 6, ant av i er lik 0. Next i. Uavhengig av antall variabler. Sant? Hvis det var 60 variabler, så gjør vi sånn, og så nullsetter han alle 60. Og så kan vi beregne indekser. For eksempel sa vi at K var ASCII av karakteren. Og det er det altså en funksjon i VBA som gir oss tallkoden for en bokstav. Hvis bokstaven var A, så er tallkoden 65. Trekker vi fra tallkoden for A og legger til 1. Og så kunne vi si at antall av K var lik antall av K pluss 1. Så vi beregner indeksen. Så du får en helt annen frihet til å jobbe i programmen din. Så array er noe dere må lære. Vi skal bruke det i veldig mange forskjellige oppgaver. Nå hadde vi her et endimensjonalt array. Array kan også være todimensjonale. Vi kan si dim x for eksempel 1 til 5, 1 til 10 s integer for eksempel. Og da får vi en matrise her. Vi får 5 rader, 1, 2, 3, 4, 5, og så får vi 10 kolonner. Den der heter 2, 2, den der heter 2, 3, og så videre. 2,3. Så hvis jeg sier x av 2,4 er lik 99, vel, første 2, den andre 4, den får da verdien 99. Også nyttig i en del sammenhenger. Vi skal se på en oppgave etter hvert der vi skal lese inn karakterer, 2 karakterer på en student, og skal vi sammenligne. Kunne gjort det nå, bare for å gjøre forvirringen enda mer komplett. Ja.
skal jeg fikse dette her, denne her, karakter. Ja. Vi har to kurs. Her får karakteren i det ene kurset, la oss si at det her var inf. Og det var IB110. Så vi samler karakterene som studentene har fått i de to kursene. Da har vi to kolonner. Lager den. Legger inn noen. Han fikk A i begge. Han fikk E i det ene og F i det andre. Hun fikk B i det ene og A i det andre. C, D, C, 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 C. Sånn. Nå har vi to karakterer. Det vi skal gjøre nå, vi skal lese inn de karakterene, og så skal vi sammenligne. Vi er ikke interessert i noe sånn antall og prosent av noen sånne ting. Vi tar vekk alt det her. Ok, karakter 1, karakter 2. Vi skal lese inn begge to. Og vi skal ha todimensjonalt array her. Skal nullstille. Ups, det er litt mer jobb enn i sted. Den går gjennom 1 til 6. Og den går fra 1 til 6. Vi har egentlig, hvis vi ser på vårt array nå, så har vi 6 ganger 6 ruter. 6 ganger 6 variabler, 36 variabler. J, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det her var selvfølgelig de som ser valgt variabler går. I går fra 1 til 6. J går fra 1 til 6. Så for hver grad av i, så går vi gjennom og nullstiller 6 verdier her. Yes, så da har vi nullstilt hele greia. Så leser vi inn karakter 1 og legger den i K1. Så leser vi inn karakter 2 og legger den i K2. Og så ser vi antall K1, K2 telles opp med 1. Yes. Så det vi gjør her, hvis dette her er altså A, B, C, D, E, F. Og det her er A, B, C, D, E, F. Dette er karakter 2, dette er karakter 1. Hvis en person får A på begge, så teller vi opp her. Hvis han får A på det første kurset, og F på det andre kurset, teller vi opp her. Hvis han får F på begge kursene, teller vi opp her. Så dette representerer F, F. Dette representerer A, A. Dette representerer A, F. Dette representerer
F A. Så vi teller opp. Her bør vi ha mye data før det begynner å bli interessant, men vi vil gjerne se hva som sammenligner med karakterene i disse to kursene her. Så det har vi tatt opp. Og så skal ikke vi ha alt det dille her. Spørsmålet er, hvordan skal vi presentere det her utad? Vi skal egentlig presentere den matrisen der på skjermen. Jeg kan selvfølgelig lage 36 variabler. Det er en mulighet altså å lage 36 variabler i skjemaet. Sånn, i stedet hadde vi 6 variabler, nå kan jeg lage 36. Men det er en jobb å opprette 36 variabler. Jeg må gå gjennom og så må jeg gi navn på hele greien nedover. Det er en mulighet. En annen mulighet er å skrive det ut i en tekstboks. Linje for linje. Og en tredje mulighet er å skrive det ut i en tabell. Jeg tror vi bruker tekstboksmuligheten. Vi lager altså en tekstboks i skjemaet. Her er det flere valg altså, men jeg finner en. Der har jeg en tekstboks. Skal vi se order. Ja, det her går sikkert bra. Hva skal vi kalle denne her? Vi kaller den resultat. Ok. Da vil de ha en linje per karakter i ene kurset. For i lik 1 til antall karakterer. 6 altså. Og da sier jeg resultat er lik og skriver ut, går gjennom alle rader og alle kolonner, bygger opp et resultat som er antall av IJ selvfølgelig, NextJ, og så håper jeg det her går bra. Resultat er lik resultat og VBCR Elfid putter inn et linjeskift. Ja, det heter det. Nei, det er samme det. Det er egentlig mye lurer å bruke den da, men det er det samme poenget. Ok, vi må deklarere K1 og K2. I J, antall I J, K1, K2, det høres bra ut, J, resultat, ja, vi må sette resultatet lik 0 da. De bør gøy.
er det håp. Vi ser. Yes. Ja, det blir litt krøkket det her, sant? Det blir litt, vi får det presset opp i hverandre. Men det kan vi fikse, det er bare en designsak. Vi legger inn noen blanke imellom vi. Ja, helst burde vi lagt inn en tab her, men vi legger inn en tre blanke vi. Da kan vi kjøre en gang til. Kan lage den her litt mindre. Jeg var litt skeptisk i mennesker på størrelse. Yes! Nå er vi veldig flinke. Altså de mangler noen ledetekster her, sant? Jeg kan putte på det da. Fag 1. Litt større bokstaver her da. Nå vet du. Yes. To stykker har fått A i begge fagene. Vi kunne skrive på A, B, C, D, E, F bortover her. En har fått F i begge fagene. Han her har fått en B i det første faget og en A i det andre faget. Her er tre stykker som har fått en C i fag 1, og samtidig en C i fag 2. En person har fått en C i fag 1 og en D i fag 2, og så videre. Dette ville blitt mer interessant hvis vi hadde mer data. Hvis vi nå ser på hva vi har gjort. Altså, det her begynner å bli litt komplisert, men igjen, vi rykker frem et hakk, og så skal vi gå litt tilbake etterpå. Men det vi har gjort nå da, er at vi har innført et todimensjonalt array. Tenk på det som en firkantet boks som jeg tegner på tavlen. Her har vi plass til å lage 36 forskjellige verdier. 6 ganger 6 er 36 verdier. Når vi kjører det her, så henter vi de to karakterene fra karakterarrayet vårt, og vi forlanger jo selvfølgelig at vi har karakterer på begge to. Så at vi i går fra 1 til 6, 1 til 6, og for hver i-verdi lar vi godt gå fra 1 til 6. Så her for eksempel, så nå er i lik 1, og j lik 1, ant 1, 1, den blir satt til 0. Neste gang, så j lik 2, i lik 1, den blir satt til 0. Sant? I lik 1, j lik 2. Og så fortsetter vi sånn. Nå er j lik 3, j lik 4, j lik 5, og j lik 7. Da går vi ut av loopen. Så når den blir 7, så stoppet denne her. For den skal gå til 6. Så velger vi neste i-verdi, som er 2, og setter vi den til 0, og så videre. Så nå er i lik 2, så går vi igjen denne 6 ganger. Og siste gangen her, så er i lik 6, gjør vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, og den blir 6 også, da er i blitt 6, da hopper vi ut. Da er vi ferdig med denne loopen her. Da kommer vi ned hit. Så leser vi filen. Leser den første karakteren, det er en A. K1 blir 1, som er indeksen for A. Karakter K2 er A. K2 blir også 1. Da ser vi antall av 1, 1, er det gamle antallet 1, 1, så 0, pluss 1. 0 pluss 1 er 1, så vi legger 1 inn i her. Stemmer det her? Yes. Nå har vi oppdatert den med 1.
Vi har lest A, A fra filen. Alle null, unntatt denne som blir 1. Sant? Han her fikk A i begge kursene. Så går vi videre. Neste person. 6, 5. F i det første kurset, E i det andre. Da skal vi finne F i det første kurset. Det er den linjen der. Det er den her verdien nå som skal telles opp. Og det ser vi. Antall 6, 5. Første indeksen er 6, andre 5. Den skal nå bli 1. Så vi ser at dette her går riktig veien for oss. Vi går opp igjen hit. Neste karakter er en B og en A. Indeksen blir da 2 og 1. 2, 1, det er han her. Telles opp med 1. Vi går videre. Nå leser vi en C og en D. C og D. Første indeks blir 3. Andre indeks blir 4. Vi setter den til 1. Det ser vi her. 3, 4, vet 1. Nå leser vi en C og en C. To C etter hverandre. Det blir 3, 3 som blir indeksen. 3, 3. Det er den telles opp med. Ny rekord. C, C. Yes. Denne her er 1 fra før. Legger til 1 på 2. Vi har 2 C-er. Så nå teller vi opp i et todimensionalt array. Det er 36 forskjellige variabler. Vi gjør det her med den ene lille enkle setningen her. Og så det som omregner til indeks. Så her ser vi styrken i array. Vi kan gjøre veldig komplekse ting med veldig lite kode. Og så skal vi skrive ut sulamitten her. Vi er ferdig. Og for å gå gjennom, det vet jeg fra før, når jeg skal gjennomgå et sånt todimensionalt array, så må jeg ha en radvariabel og en kolonnevariabel. Så det her er, du får alltid to forutsetninger i hverandre. Så tar jeg resultatet. Det er blankt her. Legger til antall med i lik 1 første gangen og j lik 1. Antall her. Og så skriver jeg ut det. Og så legger jeg på noe blanke. Så gjør jeg det her på den første raden og i lik 1. Den. Og så legger jeg på en blank linje på slutten. Enten med VBCRLF eller VB New Line. Og så går jeg opp igjen. I for nå verdi 2. Skriver ut de 6 J-verdiene for rad 2. Legger på en blank linje, og så fortsetter jeg. Så studer det programmet her i løgndom etterpå. Kjør gjennom, se hva som skjer. Todimensionale array er viktig, og endimensionale array er viktig. Med array kan vi gjøre hva som helst i program. Det er et forferdelig fleksibelt verktøy. Og dere ser her at dette her er et relativt avansert program. Det sammenligner to forskjellige karakterer, men koden er ganske bagatellmessig. Fordi at vi beregner disse indeksene, og det gjør oss en enorm styrke når vi skal lage disse programmene. Disse her funksjonene jeg har brukt, ASCII, CHR, som jeg brukte i sted, de er beskrevet på nett. Bare skriv BBA og ASCII, så får du en skikkelig beskrivelse. Det er ikke så veldig mange av de vi skal bruke, men det er en del sånne ting som er kjekt å ha. Denne her går fra bokstav til tallkode, men CHR går motsatt vei fra tallkode til bokstav. Veldig enkle funksjoner. Det står sikkert bare en linje inne i programmet.
i VBA-delen, men det er greit for oss å bruke når vi holder på med tekst på den måten. Er det spørsmål til det her? En sånn forløke inni en forløke kan virke litt komplisert. Men det er veldig enkelt. Det betyr i på verdien 1, så skal vi utføre denne delen her med i like 1. For hver i-verdi så skal j gå fra 1 til 6. Denne her går rundt 6 ganger, får vi ny i-verdi. Så går denne rundt 6 ganger, får vi ny i-verdi. Ideen er å komme gjennom hele denne matrisen. Nå må jeg innrømme at dette er litt juks. Dette blir en veldig pen tabell som dere så. Hvorfor det? Jo, for alle antall var 1 siffer. Hvis vi hadde et antall her på 22, så ville de tabellen bli rykket til siden. Så her måtte vi bruke noen tabber og gjøre noen mer elegante ting for å få et penere utskrift rent generelt. Men det gir vi blaffen i nå. Da saver denne her også, som heter karakteristikk 3. Så da finnes det tre varianter. Den første vi så på med variabelnavn, den andre med array, og den siste som egentlig løste et annet problem og sammenlignet to karakterer fra to kurs. Det jeg tenkte jeg skulle bruke de siste sekundene på, det var å si litt om neste øving. Den består av to deler. I første del skal dere lage et enkelt omregningsprogram fra miles til kilometer. Velg et hensynsmessig grensesnitt og programmer knappen regn om som utfører beregningen. Ok, hva skal vi gjøre her? Ikke noe. Her er det enkle ting. Vi skal oppgi miles. Så vi oppgir 1, regn om til kilometer, knapp. Og så skal vi få ut kilometer i 1,6 et eller annet. Hvis det var 2 miles, skal det stå 3,2 et eller annet her. Så vi skal bare ta den verdien der, gange med milesene, og få ut kilometersvaret. Og akkurat de her nøyaktige verdiene finner dere på nett, i Wikipedia og noe sånt. Så den vil være veldig enkel. Et datafelt inn, et datafelt ut, og et enkelt gangestykke inni. Men så skal vi lage en litt mer avansert en. Vi skal utvide omregningsprogrammet til et program som regner om alle lengdestørrelser, miles, yards, feet, inches, til metriske, kilometer, meter og centimeter, eller motsatt, begge deler. Dere kan jo bruke samme strategi som her, men det blir veldig mange knapper. En annen måte å gjøre det er sånn, oppgi et verdi. Gitt i, og så har dere en boks der dere kan velge, for eksempel kan den være gitt i mais. Regn om til. Så har dere en sånn boks der du kan velge kilometer, og så får du verdien her. Den regnes om derfra til dit.
Så den verdien kan være gitt i miles, tommer og så videre, og så kan den regne om til kilometer. Dere bør studere det her. Det er flere måter å gjøre det på. Det er noen veldig smarte måter, som kanskje ligger litt utover den enn det dere har lært det nå. Og så er det noen enkle måter. Men alt er tillatt, kan gjerne gjøre på den enkle måten. Et lite triks, ja. Jeg lurer på, jeg prøvde å gjøre den der med å sette på en sånn kombo-boks. Ja. Og så valgte jeg å lage to tabeller, en ja. Med centimeter og en med kilometer og en med meter. Mm. Sånn at jeg hadde to tabeller. Ja. Og så prøvde jeg den kombo-boksen, den henter jo fra at eksisterende tabeller når du går gjennom den. Ja. Men da fikk jeg opp kun verdien og ikke overskriften, altså miles og... Ja. Ja, det er litt avhengig av hvordan du har programmert, men du er absolutt inne på noe fornuftig her. For å gi dere lite tips, altså nå er det for å velge en avansert løsning. Så sier du lager en tabell som sier miles 1,6. Sant? feet og så en annen verdi og så kan vi begynne hva skal vi regne om til det kan være lurt og så alltid oppgi da sier vi oppgi disse engelske verdiene så oppgir vi i meter 1652 en feet, hva det er 0,3 meter altså dere må finne nøyaktige verdier en inch her hvor mye det er en tomme, det er 2,5, 0,025, et eller annet sånt meter. Så når du velger komboboksen, så hvis brukeren klikker her, så vil det stå miles, feet, inches. Hvis han velger den, så står det miles her, men verdien som lages, det er 1652. Så du har bound column, den andre kolonnen. Den viser du til brukeren, den lager du. Så hva har vi gjort nå? Jo, nå vet vi at vi har en verdi her, sant? 2, og vi skal regne om til 1652. Og to ganger den, så ganger vi de inne i programmet selvfølgelig, og så får du en verdi som er 3300. Men den du lager bound column, det er andre kolonnen. Den viser du brukeren. Den lager du. Ok, hva har vi gjort nå? Jo, nå har vi ved å gange verdien her, som var oppgitt av brukeren, med komboboksen, verdien, så har vi fått en verdi i meter. Så inne i programmet så sier du antall meter er like verdi. Det var altså verdi. To i mitt tilfelle. Ganget med CMB engelsk. Hvis den heter CMB engelsk. Yes. Nå har vi verdien i meter. Og så gjør dere akkurat tilsvarende. Når jeg oppgir hva jeg skal regne til, sånn, så oppgir jeg det her i komboboks, så får dere verdien fra meter til inches eller centimeter, eller hva pokker det. Og så regner dere om på den måten der. Så hvis vi regner alt i meter, kilometer er 1000 meter, meter er 1 meter, centimeter er 0,01, og så videre. Bare lag en sånn tabell nedover, så har dere alt hva skal til. Hvis dere får til det, er dere veldig gode, altså. Men det er den måten jeg ville gjort på hvis jeg skulle programmert det. Ja. Men jeg vet ikke hvordan du får valgt kolonne 2 som bound. Hvordan? No problem. Jeg dessverre så kom jeg klarte ikke å logge inn på på Himolde, jeg måtte logge inn på studentnett, og der får jeg ikke lov til å gjøre noe som helst. Skal vi se, da tar jeg bare en
helt tilfeldig inn her. Og så lager jeg et nytt skjema, create. Og så skal vi legge inn en komboboks. Der. Next. Vi tar fra karakter. Nå er det et godt eksempel her. Next. Karakter 2 skal lages. Da blir det bone column 2. Next, finish. Hvis du ser på den her nå, data, bone column 2. Altså det var ikke så logisk her, men jeg valgte den karakter 2, det er den som blir laget når jeg velger noe. Karakter 1 viser, karakter 2 lages. Skal jeg lage, ja, vi har, jeg kan lage et litt bedre eksempel, men vi har hatt et eksempel på det her før. Navn, alder. Så lager vi en ny formdesign, kombobox. Ok. Table 1 skal jeg ha. Next. Jeg vil ha navn, jeg vil ha med alder. Skal sorteres på navn. Next. Sånn ser det fint ut, men det er alder som skal lages. Nina 19. Hva er verdien i den boksen her nå? Nå ligger det 19 her, og ikke Nina. Hvis jeg går inn i programmet mitt og sier, du, hent verdien på den boksen, så får jeg 19. Her får jeg verdien 23. Hvis vi ser på design her, så ser vi bone column 2. Og det er fordi jeg valgte den andre. Og hvis vi skal kan lage en liten knapp her. Bare for å vise hva kalt den her heter. Kombo 0. Sant? P sin alder 19, Nina sin alder. Så verdien av komboboksen er alderen og ikke navnet. For det at jeg sa at det var alderen som skulle lages i den her. Så det dere må gjøre er å lage tabell der det står miles og står det 1652 meter. Så det er kilometer, 1000 meter, meter, 1 meter, centimeter, 0,01 meter, millimeter, og så videre, inch, og så videre. Alt regnes om fra mål til meter. Så når den oppgir en verdi, så regner dere om den verdien i meter, bak kulissene, og så sier brukeren, nei, men du vil ikke ha ut meter. Hvis han har meter, så er det greit. Da dividerer du med 1 under ut verdien. Men jeg vil ha ut i kilometer. Ok, da tar du her, dividerer på 1000 på ute. Så du må fortelle at en kilometer er 1000 meter. Veldig smart. Du går via meter på den måten, så blir det veldig enkelt. Men det der er den smarte løsningen, som dere nå får tips om. Og klarer dere den, så er dere god. Har du? Jeg er ikke så dyktig i Access enda, men det var ikke forventet etter 2 uker. Det. Nei. I hvert fall, når jeg valgte number, så fikk jeg ikke lagt inn 0,025-verdier. I den boksen som format i boksen? I tabellen på i Access. Når jeg la inn miles
Nei, fordi at nå skal vi se godt, vi kan ta den der. Vi går på Design View. Åja, vi må stoppe det programmet her. Se her, number, det er long integer, står der nede. Heltal. Hvis vi forsøker å legge inn så blir det for høye til 19. For vi har sagt at i dette feltet skal det være heltal. Hvis vi har lyst til å gi decimaler av det feltet her, så må vi velge double. Kari var 18,6. Da er det lov. Det er mange ting å holde orden på her, altså. Det er ikke nok å si at det er number i tabellen. Du må også fortelle hva som nummer det er, så du må titte ned hit. Men egentlig så kan dere operere med long integer eller dobbelt. Alle decimalverdier definerer dere som dobbelt, alle andre som long integer. Og så selvfølgelig har vi tekst som er type i tillegg. Det eneste du kan oppgi der, det er hvor svært tekstfeltet skal være. Men det er ikke noe viktig. Det kan godt være 255. Ok? Jeg skal legge ut linker til de her, så dere kan sjekke de etter hvert.